Hei dere! Her kommer et nytt idiom, eller et uttrykk, om du vil kalle det det. En dans på roser. Se på min fantastiske rose. Nå har jeg prøvd så godt jeg kan å tegne en rose. Forstår du hva en rose er nå? Vi bruker ofte dette uttrykket om ikke, sammen med ikke. Ikke en dans på roser. Du kan tenke deg selv. Å danse på roser er veldig eksklusivt, er veldig fantastisk, er mykt. Da tenker vi først og fremst på rosebladene, ikke på disse her nålene. Bare å danse på rosebladene. De er jo veldig fint. Men nå skal jeg fortelle dere hvordan vi bruker dette uttrykket, og på hvilken måte. Det vi veldig ofte sier er hvis det er noen vanskelige situasjoner, eller det var noe som var tungt og tøft, da sier vi, ja, livet er ikke bare en dans på roser. Det betyr at livet er ikke bare lett, det er også ting som er vanskelig. Så vi danser ikke på roser hele tiden, ikke sant? Noen ganger er det vanskelig med økonomi, noen ganger er det vanskelig med familie, noen ganger er det litt vanskelig med jobb, eller at man ikke har jobb, ikke sant? Eksamen var ingen dans på roser. Jeg kan også si det sånn. Livet er ingen dans på roser. Eller eksamen var ikke en dans på roser. Men her er det litt mer poetisk. Eksamen var ingen dans på roser. Det betyr at eksamen var vanskelig, og at det var vanskelig å forstå. Vanskelig å skrive, eller hva. Denne da. Kjærligheten er en dans på roser. Av og til. Ikke hver dag. Ikke alltid, men av og til, eller kanskje ofte. Eller kanskje er kjærligheten en dans på roser hver dag for deg. Hvem vet? Vi kan også bruke det på denne måten, at kjærligheten er en dans på roser, eller at det i dag var en fantastisk dag. I dag var en dans på roser. Men veldig ofte bruker vi det i negativ forstand. Livet er ikke bare en dans på roser. Ok, da var det et nytt uttrykk. Putt det inn i ditt vokabulær, så har du det. Ha det bra!